I oppgave C så skal vi rett og slett bare sette inn tall her. Så vi antar at han har et budsjett på 1200 kroner. 10 kroner per liter bensin og 40 kroner per pølsemeny. Hvor mange liter bensin og pølsemenyer maksimerer nytten? Så da må vi gå tilbake igjen, og så må vi se på disse uttrykka vi fant her, og regne ut dem, en tallverdi for dem. Så x stjerne, som var lik 1 tredjedel m delt på prisen til px, og så setter vi bare inn tallet. 1 tredjedel ganger 1200 deler på 10, blir 0 der, 0 der, 120 delt på 3, det er 40. Så han har 40, kjøper 40 liter bensin. Y stjerne derimot er da 2 tredjedel m delt på py, som er da 2 tredjedel, og så 1200 deler på 40. 0 går mot der, 0 går mot der, 3 ganger 4 er 12, delt på 12, det blir altså 12 der, måtte gå mot 3 ganger 4 der, og vi sitter igjen med 2 pølsemenyer. Det var veldig lite. Det er 1 null til, så det er 20 faktisk. Den nullen der glemte jeg. Så det er 20 pølsemenyer. Det blir en mett det blir en taxisjåfør som er relativt mett hele tiden, og som har sånne gode pølserapa til kundene sine. Så i oppgave D, tolk svaret i C, så taxisjåføren da, sjåfør, maksimerer nytten sin dersom han kjøper 40 liter bensin og 20 pølsemenyer. Yes. Og da er vi ferdig med oppgave 8.3.